Ofag hele sommeren på P3. Ofag med Ylvis på P3. Hurra! Hurra! Hurra for 17. mai! Velkommen alle sammen til Ofag på NRK P3. Mitt denne- navn er Bård Ylvisåker, og Vegard Ylvisåker står ved min side. Hei, Bård. Vi skal sette i gang med en gang og velge programleder, sånn at det ikke blir noe tøys og tull med det i løpet av sendingen. Nei. Og da er det stein, saks, papir som gjelder. Og det har jeg fryktelig dårlig erfaring med. Ja, du blir jo som oftest ikke. Men det har Nei. vi snakket om før, det er bare Gud som setter foten ned. Mm. Eller eventuelt andre mektige menn. Er du klar? Yes. Vi har altså 3 forkast levert på 4. Mm. Greit? Greit. 1, 2, 3, 4. Nei, faen. Jeg sier jo til det, Vegard, Ja. på nasjonal radio, at vi har 3 forkast å levere på 4. Unnskyld. Det må jo kunne gå an å følge med på. Jeg har bare drukket en veldig salt kakao nettopp. Du kan gjerne gi den en strikk for deg, Geir, hvis du føler for det. Nei, det kan jeg ikke. Ok. 1, 2, 3, 4. Faen. Jeg klippet deg, Vegard, i dag òg. Jeg kjører liksom samme teknikken hele tiden. Og det har vært du som klipper meg som papir. Ja, men jeg er jo cool as ice. Ja, jeg òg. Ja, kult. Ok, du hørte DumDum Boys og Lunta Brenner. Og vi skal snakke litt om det som skjedde i går kveld etter middagen. Vi hadde en konkurranse i går der folk kunne sende inn en liten replikk som vi skulle si under middagen vi hadde med mamma. Det var en veldig trivelig middag. Hele familien var der. Barn, familie. God stemning. Mamma hadde lagd god mat. Veldig god mat. Hun hadde lagd sånne litt sånn tapasaktig i Det går. var veldig mye godt. Og så skulle vi plutselig si en replikk da, som vi hadde fått på SMS. Scampi hadde hun lagd. Og vinneren i går ble jo replikken: Du, mamma, har du noen gang tatt den i rumpa? Har du noen gang fått den? Har du noen gang fått den i rumpa? Mm. Og hvordan dette gikk, skal du få høre senere i sendingen. Men det var gøy å være der. Helt klart. Gøy og gøy. Det var gøy. Sikkert gøy for de Det var som gøy for meg, det var ikke så gøy for Vegard. Gøy for de som slapp å Mista likbleik i trynet for Vegard. Her kommer Narina Pallo med 'Everybody's Gone to War'. Du hører på Ofag, og i dag så skal vi ha en pitteliten konkurranse. Det er litt sånn vitsebasert i dag òg. Fordi det er jo torsdag, og vi skal ha grisevits. Torsdag er grisevits. Men vi skal ikke ha grisegreier som tema på vitsen. Vi har nemlig prøvd å lage en vits, fikk det ikke helt til. Vi har ikke helt fått slutten i boks, og vi ønsker at du som NRK P3-lytter skal få lov til å være med og hjelpe oss å lage en god vits. Og derfor så leser jeg det som vi kaller et setup. Setup er jo veldig flott. Setupet er helt greit. Ja. Og vi vil at noen skal gjøre det ferdig sånn at det blir en morsom vits. Skal jeg bare fortelle det? Kjør setup. Ok, hør godt etter nå. En mann kommer inn på et begravelsesbyrå og sier: Hei, kjære begravelsesagent. Min bror er dessverre død, og jeg skal begrave han. Jeg trenger en litt ekstra fin gravstein. Har du en? Så svarer begravelsesagenten: Ja, du skulle gjerne fått en ekstra fin gravstein, men Prikk, prikk, prikk. resten henger i luften. Skal jeg ta den en gang til? Litt fortere. Mm. En mann kommer inn til et begravelsesbyrå, sier: Min bror er dessverre død. Jeg vil gjerne begrave han, og vil ha en fin gravstein. Har du det? Så sier begravelsesagenten: Det skulle du gjerne fått, men send inn ditt forslag, kodeord ofag til 1987, eventuelt via elektronisk post ofag@nrk.no. Vi har med husets faste grisevitsforteller som løper rundt i korridorene her på NRK Minde og spriter opp tilværelsen blant de ansatte. Og det har jo vist enormt produktivitetsframgang her på Minde etter at Tor begynte å jobbe. Så vi får se om dette smitter over på sommervikarene rundt omkring i Norges land. Tor, velkommen skal du være. Thank you. Har du en god grisevits til oss i dag? Ja, jeg fikk en liten melding av en tjommi som jobber i Sentralbadet. Kjør på. Og han kom inn på herretoalettet i Sentralbadet og hørte do boksing borti en krok inni en av båsene. Så står han uten der, og så hører han: Du, hvis ikke du kommer fram med vaselin nå, så puler jeg fyr i deg. Mine damer og herrer, Tor der altså. Tusen hjertelig takk. Hei, du hører på NRK P3 og Ofag, og vi skal ta tak i noe i dag som vi er veldig spente på. Ja, vi har hatt en debatt gående. I alle fall den begynner på dette tidspunktet å utvikle seg til en debatt om
sex i astronauttilværelsen. Ja, vi snakket om folk som har lyst til å onanere oppe i romfartstasjonen. Det var snakk om en tysker som skal være 6 måneder på ISS. Alene. Helt alene? Nei, det skal han vel ikke. Men uansett så får han sikkert lyst til å ta på tissen og sånne ting, som alle andre får. Og Alle andre tyskere. og da ble vi veldig redde for at han skulle sette av gårde med sæden, som har en utgangshastighet fra penis på 125 km/t, har jeg hørt. Det er ikke helt absolutt. Det høres livsfarlig ut, selv i en romferie. Ja, for hva vil skje? Det vil jo bare aldri stoppe å fly rundt i enorm hastighet, og kan kanskje treffe en annen i hodet og gjøre enorm skade, og det er jo ikke akkurat mye helsepersonell der oppe. Derfor så har vi fått inn svar på dette her, vet du. Trygve sier: hei, ble gående og tenke på det dere sa om masturbering i vektløshet i går. Er ingen fysiker, men vil tro at luftmotstand bremser opp strålen. Det er et glimrende poeng. Ja, det er et kjempefint poeng. Og dessuten så begynte jeg å tenke på det der med vakuum. For det er jo vakuum utenfor. Ja. Vil ikke man da, hvis man hadde lagd et lite hull i romferien, eller romdrakten sin, hvis man er ute og går i rommet, klart å bruke rommet i seg selv som en gigantisk penispumpe? Verdens aller største penispumpe der, altså. Ja. Vi har altså mange spørsmål, og vi må ringe til en som kan gi oss svar. Vi har funnet en mann. La oss ringe han opp. Hallo? Hei sann, hvem snakker vi med? Nå snakker du med Per Arne Martinsen fra Norsk Astronautisk Forening. Jo, fordi at det som man har begynt å snakke og lure litt på her da, er jo dette behovet folk antageligvis har for sex mens de er ute i verdensrommet. For det første, har du hørt om tilfeller? Man hører jo rykter, Ja. men jeg tror at hvis det ble gjort, så er det vel ingen som proklamerte det, vil jeg tro. Nei. Er det Det noen... har jo riktignok vært ektepar og sånt ombord i romferien og romstasjoner og sånt. Da. Så Det har det, ja. man skal jo ikke utelukke det, men vel. Er det noen nasjoner som har utmerket seg sånn på ryktefronten? Nei, det er jo bare to nasjoner, det er amerikanerne og russerne. Ja. Så det er ikke noe flere foreløpig. Vi har et konkret spørsmål da. Det som vi har snakket om er at når han som kommer opp i ISS-stasjonen nå da, han skal være der i 6 måneder, stakkars. Ja, den tyskeren Thomas Reiter, ja. Thomas Reiter, han skal være der i 6 måneder. Skal han være der alene, først og fremst? Nei da, det er 2 andre også, så de er 3 stykker ombord. Da tenker vi med en gang onanering. Og det kommer da et tilleggsspørsmål, for vi har lest at når sæd kommer ut av penis, så har det en utgangshastighet på 125 km/t eller noe sånt. Det må jo være livsfarlig i det ytre rom. Det er en tanke jeg aldri har tenkt. For det er jo, det er jo for så vidt et bra tegn. Men nå når vi tenker den, vil det da være sånn at den bare fortsetter i en enorm hastighet og flyr rundt der oppe? Den vil jo fly, altså hvis du slipper den, så vil den klart fly rundt. Akkurat som et vanlig objekt flyr vektløst i romstasjonen eller i romfergen. Ja. Hvor lang tid vil det ta da før han bremser? Er det veggen da? Enten er veggen han støtter imot, så vil den bremse, og så vil den da gå den motsatte retning, og så vil den bremse opp det neste sted den treffer, og så vil den bare flytte litt. Så den vil bare spette frem og tilbake? Jeg tror ikke han vil sprette. Men nå må vi huske på hva vi snakker om her. Den støter mot veggen, så den vil jo fly litt tilbake igjen. Ja, spennende. Ja. Og så har vi det siste som da er snakk om universet, å bruke universet som penispumpe. For hvis man står på utsiden av, for de skal jo ut og reparere på utsiden, sant? Ja. Og hvis du da tar lemmer, eksempelvis penis, ut av en romdrakt, så vil jo den få... Det vil ikke fungere. Det vil ikke fungere. Det vil eksplodere. Du vil for å åpne luft inn i drakten din. Ja. Og det vil jo gå ytterst dårlig for deg selv. Det er ikke å anbefale. Det er ikke å anbefale. Nei, men da skal vi gi tilbakemelding på det. Jeg tror kanskje det eneste man kan slå fast er at man ville sikkert fått en større snurrebass et lite øyeblikk. Ja, kanskje et lite øyeblikk, men så var det fort slutt. Ja. Men det er jo nok for mange. Ja, det er muligens det. Nei, men tusen takk. Døden etterpå, så er det sikkert det ålreit. Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Sæd og sex i rommet. Dette er P3. Ofag på P3. 1002 fantastiske facts. Hva er lyden? Det er lyden av et leksika. Det er et oppslagsverk. Det er lyden av facts i massevis. Lyden av facts som... Skal jeg si et nummer i dag? Jepp. Som alltid. I dag går vi lavt. Går lavt igjen. Vi graver nedover. Under 200. Oi. Under en flaggstad til og med. Vi er på 78. Vi er på 78.
En vandrealbatross har et pent kjøttfarget nebb. Men når fuglen fryser, ja, da blir nebbet blått. Et indikasjonsnebb. Ja. Se, han fryser, stakkar. Det kan være greit hvis du står der med et ullpakt. Skal vi ta en til? Ja, en til da. Ja, ok. Vi går høyt. Oi. 9,79. 9,79. Det har vi... Ok. Forsøk viser at man svarer mellom 25 ganger raskere på spørsmål når man står oppreist, enn når man sitter. Bra. Fikk du den? Jeg fikk den. 1002 fantastiske facts. Hei, og årsak til nyhende. Mitt navn Brynjar Kvam. Tilstanden til en 20 år gamle mann som i går ble funnet drapen i Jotunheimdomen stabil, men død. Mannen diverre ennå ikke blitt identifieret, men en tilfeldig mor ble i går kveld plukket ut til å identifiere sønnen om han var hennes. Jeg tviler sterkt på at sønnen min, sier mora. Alle mine sønner lever i beste velgjengde, men jeg skal nå gjøre mitt aller beste. Den angivelige mora til avdøde altså inne i rettsmedisineren i dette øyeblikk og identifierer mannen som muligvis sønnen. Og med oss på telefonen har vi reporterer Brynjar Kvåle. Og Brynjar, hva kan du fortelle? Her i rettsmedisineren identifieringen gått ut i det 12. minuttet. Mora nå kommet til anletet og fører nå fingrene over nasebeinet, ned i øyegropa, langs pannebrøsken, øyra og leker nå litt med hårluggen. Hun dveler, tenker, sørger, undrer, identifierer og voner. Så det spennende da å se mor øyner at dette sånn som hun en gang kanskje var så glad i. Takk skal du ha, Brynjar. Nå, utvendig. Freden og vapenkvivla som kom til Midtøsten på tirsdag ser ut til å vedvare. I dag stemninga bedre enn noen gang. I en pressemeldnad heter det at israelerne tøyser litt med flyplassen vår i dag. Tihi, det var dødskult, akkurat som på film. Kos fra Pallis. Det var alt vi rakk i dag. Takk for en kjempesending med nyhendnad. Hvem jeg Ja, jeg Brynjar Kvam. Hei alle sammen. Du har hørt på masse fin musikk. Det har vært doble låter uten at, og vi har tatt pause i mellomtiden. Tatt en varm kakao. Vegard sin smakte salt. Du hører på O-fag her på NRK P3. Først så hørte du Bob Marley versus Funkstar Deluxe med Sun is Shining. Sun is Shining. Så kom det en trailer for Kenneth Torkel, laget av P3. Og så kom Grand Island as Us and Next. As and Next. Nei, Us and Next. Ja. Nå skal vi snakke litt om konkurransen som vi har hatt gående. Nemlig det at vi lagde begynnelsen på en vits. Vi ble ikke helt ferdige, og så tenkte vi at folk kunne hjelpe oss med resten. Du må si den vitsen. Vitsen var som følger. En mann kommer inn i en begravelsesbyrå og sier «Yo, dude». Eller han sier bare «Hei, min bror dessverre død, og jeg har lyst til å gravlegge han, som seg hører bør, og jeg vil gjerne ha en fin gravstein. Kan du hjelpe meg med det?» Og så svarer jo da denne begravelsesagenten «Ja, det skulle jeg gjerne gjort, men...» Og så har vi fått inn masse fine forslag. Ja, masse fine forslag. Jeg synes ikke de liksom ikke 100%. Det mye å gå på her, og folk trenger ikke være redde for at noen allerede har vunnet, fordi at det er et lite stykke igjen. Jeg kan lese opp 2 stykker. Først kan du si hva heter 100% på makedonsk. Ståposto. Men, tusen takk. Der lagde du en sånn flott futt i sendingen. Ja, men for the Macedonian listeners. Ja, for the Macedonians. Hvis noen lurer på hvem som sitter og ler i bakgrunnen, så har vi fått besøk i studio av Vilde. Hei, Vilde. Hei. Hvis noen ble litt forvirret av det. Det ble du. 2 forslag her. Du skulle gjerne fått en stein, men en tulling snurrer seg fast i steinverket, og jeg får ikke stein. Han død nå, den løkskallen. Ja, det var litt sånn tett og trist. Det var ikke engang brakk og best. Nei. Og så har vi en som heter du skulle gjerne fått en, men vi har bare stygge gravsteiner. Det er jo et nøkternt og fint svar. Ja. Så det er mye å gå på her, folkens. Send inn ofag 1987 eller ofag@nrk.no. Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Western. Western skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Vi får altså så mye positiv tilbakemelding på dette morsegreiene vår. Det er helt overveldende. Og jeg vet du, har begynt fordi at folk sender oss sånne morsemeldinger fra websiten vår, og da kommer det opp i mailen, og nå har jeg begynt å bare lese morsen. Drikker og streker. Tar ikke med bryet med å gå inn på internett, bare
leser det som morse. Hva vil du vi skal si til det? Skal vi si wow, så flink du er, Bård? Gjerne det. Ja, ok. Tusen takk. Ja, det er flott. Vi har Bjørn Western med oss i dag også, og i dag har vi kommet til hvilken bokstav har vi kommet til i dag, Bård? I-en, en nydelig vokal. Ganske spiss, men allikevel rak og flott. Og det er jo den som er så deilig når du kommer til Sverige, og folk sier ikke I, men de sier I. Gravid. Og prinsipp og intim. Og det er det som gjør at vi elsker Sverige. Det gjør som vi. gjør. Bård, en liten stikkprøve. Ja. Vi sier G. G-G-Gig. Vi sier D. D-D-Did. Vi sier F. Fiffi-fæ-fiff. Ja, bra. Og vi sier A. Tita. Ja, det er helt perfekt. Bjørn Western, han har, som folk sikkert har lagt merke til, mange gode historier på lager. Og i dag så skal han fortelle en liten historie om et av sine kurs til oss. Jeg hadde hatt en del karer på telefonikurs for flyvere. Jeg kjente alle disse karene fra før, men de blikkene, det så ikke ut som de skjønte noe i det hele tatt. Ja, det var helt latterlig. Det er altså et Love Shack, og gruppen heter jo der sa jeg rett og slett, og jeg fikk som fortjent en strikk. Og nå ble du glad her, Geir. Første i dag. Ja, det var første i dag. Vi har holdt oss så bra. Ok. Men det var The B-52s. Og Vegard, har du lyst å fortelle for uinnvidde hva B-52 er? Det er et kjempedigert bombefly, du. Så tenk linken til det som skjer rundt i verden i dag, sant? Og så tenk litt på det. Og så kan dere gjøre dere klare for... Jeg heter Bjørn Western. Skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Vil du si det at det var den strikkstraffen du fikk som gjorde at du hadde en litt lavnarrativ framgang i... Merker du at jeg bare mistet det helt? Ja, du mistet det litt igjen der. Tenk at det er det som skal til. En liten dum strikk, og så blir jeg helt satt ut. Da kompenserer jeg med å ha en enormt høy narrativ framgang. Bård, fakta om bokstaven I, takk. I, takk. Vær så god, I. I er den 9. bokstaven i det latinske alfabetet. På NATO-fonetisk så uttales bokstaven India. Litt fakta om India. India har fått navnet sitt fra Indus, som kommer fra det gamle persiske ordet for hindu. Altså India, Indus, hindu, som har blitt til sanskrit Sindhu. Og det igjen kommer fra et lokalt navn for elven Indus i India. Ja. Den egyptiske hieroglyfen for I, det er en arm med en lukket hånd. Og det egyptiske navnet da for arm, det begynte på J. Jeg vet ikke akkurat hva det er. Det er sikkert J-H-L-M-H. Men den J-lyden ble til en Y-lyd, som Y-en senere ble Y-I. Så ble det I-en, sånn som vi kjenner den i dag. På tegnspråk så er det lillefingeren opp i været, og det er sånn som man, gjerne når man drikker en kopp te og skal være litt fin, så tar man lillefingeren opp. Og vet du forresten hva det kommer av, Vegard? Ja, det vet jeg faktisk. Men det vil jeg si. Okay. Fordi at det kommer fra hoffet til Ludvig den 14., altså solkongen, Roi de Soleil. Han, vet du, han lå jo masse med alle, og han hadde mye bakterier på tissen sin, så alle fikk jo syfilis, og syfilis har den bieffekten på folk, i tillegg til å være en ganske ekkel ting, at du stivner i leddene. Sånn at alle på hoffet fikk en sånn stiv lillefing. Så det var ikke med vilje, men derfor så tenkte folk, alle på hoffet har stiv lillefing, da vil jeg ha stiv lillefing. Ha-ha-ha. BH-størrelse. Vi får veldig mye klager når vi ikke har med BH-størrelse, så det er jo bare å ta med, men det finnes ingen BH-størrelse som er I, og det er jo litt pussig i og med at det finnes en på både H og J. Så innimellom der finnes det en I, men ingen BH-størrelse der, altså. I, eller I, er for øvrig debutalbumet til Kurt Nilsen, og det er 19 menn som har Kurt som eneste fornavn og Nilsen som etternavn. Og 1960 var det mest populære da for navnet Kurt Nilsen. Hvis du sender en pakke med postadresse I til Canada, da får du den antageligvis i retur, for det er ingen postkode i Canada med I. Vel, vi fortsetter. Husk på, det kommer 2 ganger. Dere får den tiden til å tenke på. Ikke noe mer. En I, den sier titt-titt, titt-titt. Den hører dere. Titt-titt, ikke sant? Så tror jeg det kan ta en liten pause. Det lønner seg ikke å holde på for lenge av gangen, for da blir man bare sliten. Det er så riktig. Det er så presist poengtert. Og så må man ha nok søvn, og godt med mat. Og cirka 8 timer søvn. Og en god stol, som man sa i det første. Titt. Veldig fin bokstav. Og det er litt spesielt med den bokstaven, for din lille datter, Nora på 1,5 år. Ja, hun er glad i den bokstaven. Det er rett og slett den eneste. Da sier jeg rett og slett, unnskyld.
deilig. Midt i pannebrasken. Ja, det var midt i pannebrasken. Jo, Nora, det er den eneste bokstaven hun klarer å si på onomatopoetisk. Det er noe av det eneste hun klarer å si, egentlig. Ja. Skal vi høre på Nora som sier tittit? Tittit. Jeg har skjønt det. Hæ? Det er skjønt. Jeg fostrer henne selvfølgelig hardt opp på Bjørn Western-metoden. Og avstraffer pavloviansk. Ja. Nora, få høre tittit en gang til. Og så flink hun kan få deg litt kjeks. Ja, det er helt nydelig. Vi hører litt mer på Bjørn Western. Rom var jo ikke bygd på en dag. Det er nødt til å ta en viss tid, dette. Jeg tror vi skal repetere i-en. Og i-en, den sa titt, ja. Det er korrekt. Vel, vi får musikk. Serge Gainsborough og Jane Burke. Ja? Geir mener at han heter Gainsbourg. Nei, det her er da slett. Det her er slett ikke Serge Gainsbourg. Det er Smiley Faces og Gnarls-Barkley. Ja, er det? Ja, men også fikk vi beskjed om at for det ligner mer på Gnarls-Barkley enn Serge Gainsborough. Det her snakker vi om etter sending. Ok, men la oss si at det er Gnarls-Barkley da med Smiley Faces. Ja. He's on a ma! He's on a ma! Vi har vært hos vår mor. Vi var der i går. Vi kan ta en liten recap på det som skjedde i går under sending. Vi hadde en konkurranse, og konkurransen var at vi skulle, i og med at vi skulle på middagsbesøk hos vår mor, så skulle vi si en ting, en replikk da, under middagssettingen, som kanskje var litt upassende. Og vinneren i går var rett og slett en replikk som het «Har du fått den i rumpe, mamma?» Ja. Har du noen gang fått den i rumpa, mamma? Mamma, har du noen gang fått den i rumpe? Og vi kom ut da, og... Hadde hun det, Vegard? Jeg vil ikke si noe om det. Men vi kom ut da, og jeg satt med bordet, og du satt der allerede, og vi så selvfølgelig litt lurt på hverandre der. Og så tok vi stein, saks, papir, som vanlig, for å avgjøre det. Og som vanlig så tappte jeg noe enormt. Kanskje vi bare får høre klippet først? Ja, vi gjør det. 790 Nei, og nå har jeg fått 2005 da. Mamma, har du fått den opp i rumpa noen gang? Det var bare et spørsmål. Har du fått den opp i rumpa? Hvorfor spør du meg om det? Nei, jeg vil ikke vite det her. Nei. Ja, nei, der har du. Det er så fint med all den barneskrikingen i bakgrunnen nå, at vi da snakker om sånne ting. Det du hører mest av er vel lillebroren vår Bjarte, som det bare raknet fullstendig for. Kjekt for han. Men la oss snakke litt mer om de minuttene før dette skjedde. Det var ikke bare de minuttene. Jeg startet jo opptaket da på vår lille bærbare opptaksmaskin med en gang jeg satte meg ned med bordet. Og jeg så på opptaket når jeg faktisk hadde sagt det da, så hadde jeg gått 52 minutter. Jeg har bare sittet der og bare tenkt, jeg kan ikke spørre min mor om det. Og Vegard så rett og slett så likbleik og latterlig russisk ut i ansiktet sitt at det så ut som han bare skulle dø. Og jeg koste meg noe så enormt. Tapas og kjempemiddag. Jeg husker ingenting om maten. Men hun svarte aldri på det da. Nei, og det er jeg veldig glad for. Ja, men egentlig synes jeg at de kanskje tok det litt bedre enn oss. Jeg hadde forventet at hun skulle bli litt sint, men hun synes det var helt greit. Ja. Nå har vi en liten avstavelse vi må gjøre her. Jeg feilintroduserte i sted. Det var ikke min feil. Nei, for det sto feil i kjøreplanen. Ja, og hvem som har ansvar for kjøreplanen, Geir? Produsent! Det er kanskje meg. Ja, det er det? Er du klar for en strekk? Ja. Her kommer han. Sasha! Jeg bommet! Den ene sjansen. Lurer på hvem som kommer nå. Nå kommer han her. Serge Gainsborough og Jane Birkin. J'aime moi non plus. Nå må vi dessverre fade ut av den fine sangen der. Stemningen. Serge Gainsborough, Jane Birkin, j'aime moi non plus. Du er sikker på at det ikke er Gnarls-Barkley eller noe sånt? Det får du ta med kringkaster. Minnet veldig om Gnarls-Barkley.
Ok, vi skal snart takke for oss, men vi må oppsummere konkurransen. Det kan du ta, Vegard, som har vært visevert i dette programmet her. Ufag på NRK P3, vær så god. Toastmaster. Jeg synes at vi skal ha det sånn at det er en som er programleder, en som er toastmaster. Og toastmasteren kan få lov til å spille på kubjelle. Har du lyst til det? Nei, ikke akkurat nå. Ok. Konkurransen var at vi hadde lagd en vits. Bård, vitsen var hei, kommer inn i en begravelsesbyråagentbutikk. Hei, min bror er dessverre død. Jeg har lyst til å begrave han, og jeg vil finne en ekstra fin gravstein til vedkommende. Har du en på lur? Så sier da begravelsesagenten. Ja, jeg skulle gjerne hjulpet deg, men... Og jeg har kåret en vinner. Jeg vil bare lese opp en som ikke vant, men som jeg synes var veldig fin. Og den går sånn. Du skulle gjerne fått den, men jeg velger å ta avstand fra denne vitsen ved å ikke selge deg noe som helst. Vil du ta meg i skrittet? Hilsen Jørn og Kai. Kjempefint. Litt denne meta-greien. Ja, litt meta. Det er veldig spennende. Og vinneren kommer nå. Skulle gjerne hjulpet deg, men du kan få saks og papir. I stedet for. Den likte vi, ja. God applaus. Men det er dessverre tomt for stein, men du kan få ja, det er saks og for papir. Stein, men du kan få saks og papir. Ja, det faller selvfølgelig i smak her i redaksjonen til O-fag. Og det var Lars Andreas Lyseth som hadde skrevet inn den. Han skal få premie. Han skal få t-skjorte med P3 logo på. Så kan pakke pust. Fantastisk. Nå skal vi minne om at vi har en fantastisk nettside på internettet. Den heter www.nrk.no /ikke avbrøt midt i Hypertext Transfer Protocol-opplesningen min, Vegard. Ok, jeg beklager, avbrøt URL-en. nrk.no /ofag i ett ord. Vil du si noe, Vegard? Ja, det er den mest Y2K-kompatible nettsiden på NRK sitt konglomerat. Ikke uten grunn at podcasten vår er den eneste som blir abonnert på av den internasjonale romstasjonen ISS. Nei, de koser seg der oppe. Ja. De kan ikke morse, vet du. Funny those guys. Nå kommer snart nyheter, og det er Jørgen Hegstad som har produsert musikken i dag. Geir Barstein har vært med. Takk for oss. O-fag hele sommeren på P3. O-fag med Ylvis på P3.